dovrei spingere, ma sto non è non so. Likevel, sir, trives du å jobbe som lærer på kvalifiseringsenheten? Ja, jeg trives veldig godt. Jeg har en variert og spennende jobb. Jeg møter utrolig mange flotte mennesker fra ulike land og kulturer. Det er givende å lære dem språket og om det norske samfunnet, samtidig som man får utrolig mye tilbake. Suresh, ja. Hvorfor trives du å jobbe som miljøarbeider på kvalifiseringsenheten? Først og fremst vil jeg si at jobber med mennesker er veldig bra. Jeg liker, jeg elsker mennesker og være med mennesker. Også, samtidig vi har veldig bra miljøarbeidsgrupp som jobber sammen. Smaker godt. Ja. På babykafé. Ja. Trine, hvilken baby har du der? Er det din baby? Nei. Tina. Ja. Hvorfor trives du å jobbe som veileder på kvalifiseringsenheten? Jo, fordi at jeg synes vi har mange spennende arbeidsoppgaver. Det er gode utviklingsmuligheter. Så det er kjempefine arbeidskollegaer.